Hei og velkommen til familiemøte her i Pinsekirka. Ikke så mange som har funnet veien ut her i dag, men kjekt å se de som her. Det opplegget som vi på en måte kjører her, det litt det samme som vi bruker på søndagsskolen. Vi bruker et opplegg som heter Helt konge, og det der vi har hentet inspirasjon til samlingen vi har her nå i dag. Og akkurat i dag så skal vi snakke om at du skapt i Guds bilde. Dere har sikkert... Tenker alle synes det litt kjekt hvis noen får en kommentar om at «Åh, så fint smil du har», eller «Fine øyne du har, det stråler av dem». Det gjør noe med oss, sant? Vi blir litt sånn løfter litt hodet og kjenner at «Oi, ja, kanskje ikke er så verst». Sant? Så det å si noe fint til hverandre, det tror jeg vi liker alle sammen. Og jeg sa det i dag til Anna-Mia. Hun ikke her akkurat nå. Hun var så fin. Elita prinsesse, sa jeg. Vet ikke om dere så, hun var kjempeflott i dag. Hæ? Så det å si noe fint til andre, det lurt å gjøre. Vi skal starte med å synge litt i lag. Og da ønsker jeg at vi skal synge en sang som heter «Gud fornøyd». For Gud, han fornøyd. Han fornøyd med deg, og han fornøyd med meg. I'm never.
skal vi synge en sang til om hvor fin og flott du er. Og det er du, og du duger. Vi tar og be en bønn, og be om at han skal være med oss her i dag, i formiddag, og at vi skal få, alle skal få noe fint å ta med seg videre her i dag. Dere kan få lov å stå opp. Kjære Jesus, takke deg for at du er her, midt iblant oss. Og takke deg for at vi er alle skapt i ditt bilde, Jesus. Og du elsker oss, og for deg så er vi kjempeverdifulle, Jesus. Og vi dug, vi strekk til, og vi er god nok i dine øyne, Jesus. Takk for du ser den enkelte som er her, Jesus. Du ser hva som bor i hjertene deres. Og selv om vi er perfekte i dine øyne, Jesus, så betyr det ikke at vi alltid har det bra. Vi kan ha ting som er vanskelig, ting vi sliter med, vi kan ha smerter, ting som gjør vondt. Du ser alt, Jesus. Og du ser alle som er her. Og du kan hjelpe, for all hjelp finner hos deg, Jesus. Du kan hjelpe alle. Ingenting er umulig for deg, Jesus. Du som er stor, du som er sterk, du som ga ditt liv for alle mennesker, Jesus. Du elsker den enkelte, og du bryr deg om den enkelte, Jesus. Takk for at du er her. Takk for at vi kan få lov til å legge stunden i dine hender. Og jeg ber om at du skal hjelpe meg med å si de rette ordene. Takk for at det er du som skal styre dette møtet. I Jesu navn. Amen. Vær så god og sitt ned. Å nei! Hva er det som skjer? Hva er det som skjer?
herre min tid. Jeg beklager at jeg kom litt sent her. Det var ikke meningen det. Jeg holder på med et eksperiment. Vent litt, jeg må sjekke at det går bra her. Nei! Ta meg! Nei! Nei! Uffa meg, det gikk litt opp i røyk da eksperimentet der. Nei, jeg holder på å prøve å skape. Det var da fole hvor det står ting her. Alt det med bære i veia. Sånn, ja. Hei, hei. Ja, hei, hei. Ja, jeg holder på å prøve å skape menneske. Ja, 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 kjempebra. Og fullt som hvor det ryker da. Ja, det var noen som sa at det skulle funke å lage et supermenneske. Med sånn Big Bang. Og jeg fikk det to bang bak der. Ok. Men det funket ikke. Det ble ikke noe menneske. Null menneske bak der. Men jeg kan prøve en gang til. Jeg har bøttet her. Jeg kan ha litt forskjell. Jeg har hatt litt, juksa litt. Juksa litt. Skal vi prøve på nytt igjen? For jeg har veldig god trua på Big Bang. Sånn... Ja. For det er det de fleste prater blir, på. Blir det gris her nå? Skal jeg liksom ta unna litt her? Eller, har ikke peiling. Nei, nei. Jeg vil ikke ha noe opp i vannglasset mitt. Men jeg har noen andre ingredienser som jeg kan ha oppi. Okay. Skal vi se. Det var noe rare greier. Jeg vet ikke hva det er for noe, men jeg tror det er veldig tilfeldig. Ok. Og da kan det gå. Ok. Ja. Tror jeg. Ja. Big Bang. Ja. Ja. Sånn. Jeg vet ikke, nei. Men jeg tror. Ja. Hvor det går, tror jeg. Det er bra. På Big Bang. Skal vi se? Jeg vet. Oi. Om jeg må riste, eller hva jeg må gjøre, det vet jeg ikke. Men vi får prøve det her. Skal vi se da. Det var ikke så enkelt det her da. Det ble jo ikke noe menneske til å ta her. Nei, det var dårlige saker du. Ja, det var dårlige greier. Ja, det vil jeg si. Nei, vet du hva? Du, kjære professor, jeg tror du går, ja. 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 Tek meg med rotet mitt og går. Ja, takk. Nei, dere har sikkert alle hørt om skapelsen, tenker jeg. Og jeg tror ikke at ting ble skapt med et smell, altså. Det så veldig dårlig ut. Jeg tror det var Gud som skapte alt det fantastiske som vi ser rundt oss her. Både måne og sol og stjerner og hele universet. Og vet du hva det fineste av alt som Gud har skapt? Det er deg og det med. Menneskene. Og han skapte oss i sitt bilde, så vi har alle litt av han inni oss. Det er fantastisk. Jeg har lyst til å ta dere med til noe som står i Bibelen. I en bok, jeg skal ikke ta det frem og lese det nødvendigvis, men jeg skal fortelle dere det. Oi, nå mistet jeg noe her, skal vi se. Det står i en bok i Bibelen som heter Jeremia. Og han vi skal snakke om, han heter Jeremia også, så boka heter det samme som mannen heter. Han var en profet. Og en dag så fikk denne her profeten beskjed om at han skulle gå ned til pottemaken sitt hus. Og en pottemaker, hva i alle dager er det for noe da? Jeg glemte jo å ta meg hjemmefra, men vi fant noe her i kirka. Skal vi se. Blant annet her har du noe som er laget av keramikk, en potte. Så en pottemaker, han lager forskjellige fine ting av leire, som kan bli både koppa og kar og mugge og forskjellige ting, som en pottemaker kan lage.
Skal vi få opp et bilde her av den pottemaken? Her ser vi pottemaken. Og en pottemaken, det nesten som en sånn rund sak han står på, ser dere det? En sånn dreieskive kalles det for. Og der står han med en leirklump om på, og så går den skiva rundt og rundt, og så holder han på å forme det her leira til å bli et flott kar. Jeremia, han gjorde sånn som han fikk beskjed om, så han gikk til pottemaken sitt hus. Skal vi se når han kommer der? Der har vi Jeremia på besøk hos pottemakeren. Hva de prater om, det står det ikke så mye om. Kanskje de sa det var fint vær ute. Har du hørt siste nytt? Det har skjedd mye nytt i byen i det siste. Eller kanskje bare Jeremia sto der og beundret hvor flink pottemakeren var og klarte å lage noe flott av karet. Og mens Jeremia sto der, så ble det ødelagt. Se, det ble ødelagt. Da kunne pottemakeren ha sagt, nei, vet du hva, sånne dumme leire, en gidder ikke, den jo helt ødelagt. Han kunne ha kastet den i søpplet, jeg gidder ikke mer, den ubrukelig. Det går ikke an å bruke denne leire her til noe som helst. Men pottemakeren sa ikke det. Han tok leira, la den på dreieskiva igjen, og så startet han på nytt igjen. Og så holdt han på å forme og ordne, og ser dere det? Nå smiler selv krukka. Hæ? Da klarte han å få forme akkurat den krukka han ville ha. Og vet dere hva Bibelen sammenligner litt den krukka der med? Med deg og meg. Vi er liksom som i krukka. Så pottemakeren, han formet krukken sånn som han ville ha dem. Og de, når han har laget dem, så vil jeg tro at de er veldig verdifulle for han etterpå. Og han er nok forsiktig, så han ikke ødelegger dem når han er ferdig å lage dem. Og sånn som pottemakeren former en krukke, så har Gud formet det. Det er nesten sånn at han har hatt det opp og dreier skiva si, og forma deg, og så, sånn skal Anamia bli, ja. Å, det er så bra! Nå ble du perfekt, ja. Akkurat sånn jeg ville ha deg. Hæ? Og sånn er det med den enkelte av oss. Vi har alle på en måte vært på Guds dreieskive, og han har formet og dannet oss akkurat sånn som han ville at du skulle være. Og som jeg nevnte her tidligere, så sa det at vi er skapt i Guds bilde. Og skal vi se, jeg har tatt med meg, ikke et bilde akkurat, men jeg har tatt med meg et speil, som jeg har på veggen hjemme i ganga. For hvis du er skapt i Guds bilde, så er det jo på en måte bare som at du tar en tom ramme rundt ditt ansikt. Det var et flott bilde, ja. Så det blir jo det samme du ser når du ser her, sant? Hvis du ser deg selv i bildet. Er det et flott bilde du bruker å se når du ser her? Er du fornøyd? Vi sang en sang her til å begynne med. Gud er fornøyd. Så jeg tror vi alle bruker å kikke oss litt i speilet hver dag. Gjør vi ikke det? Før vi går ut eller et eller annet, så ser vi oss selv i speilet. Gjør du ikke det? Ser du ikke om du ser bra ut før du går ut? Hæ? Jeg sjekker ikke. Men vit det, at når du ser deg selv i det speilet, prøv å se deg selv med Guds øye. Om du selv tenker at den nesa var for stor, eller den var for lite, eller ørene var for stor, eller for små, eller et eller annet du ikke er fornøyd med. Så vit at når Gud ser på deg, så ser han kun at tenk at jeg har laget noe så fint. Det er perfekt. Akkurat sånn jeg ville ha det. For du er skapt i Guds bilde. I Guds bilde, ja. Skal vi se her. Da går denne veien her.
Det så fint vær I dag, så jeg har med meg solstol. Oi, så skal vi se. Der ja. Men vi venter på noen etter hvert, så vi må jo ha en til. Oi, så. Ja, der ja. Syns nå alltid at det står ting I veien. Ja, det var bedre, ja. Sånn. Og så har jeg, hvor, her ja. Når det fint vær ute, så må vi nå alltid ha litt fin musikk. Så I dag har jeg hatt med meg fineste kassettspilleren som jeg har. Og skal vi se hva som står på her da. Her står det Kate Grein. Nei, det var feil. Keith Green, står det. Det tror jeg får det bra, skal vi høre. Og ingenting. Hei! Ja, det bra musikk. Ta-da! Jeg lurer noe på hvor I alle dager å bli til og andre som skulle komme med. Men kjemme! Hei! Hvor du igjen? Hei, Kjelli! Se du så her da! Hei! Så bra du kom! Ja! Og har du satt frem stola? Så koselig da! Ja, jeg satt det ned. Ja, takk skal du ha! Hører fine musikken! Ja, og hvem du hører på da? Det var kanskje litt rande høyt. Hvem det du hører på? Jeg sa Kate Grein her, sa, men det var visst Keith Green. Keith Green? Det en jente da? Nei, det visst en mann. En mann, ja. Ja. Ok, heter Keith. Ja. Veldig flink. Ja, jeg hører det. Veldig bra. Men så fin sånn at du har dobbelt kassettspiller. Åh! Det både på ene siden og på andre siden. Ja, klar du høre dobbelt da? Litt vanskelig kanskje å høre samtidig. Ok, ja. Hvorfor det blir... to da? Nei, det var et litt rart spørsmål. Ja, ja, ja. Men du, jeg vet ikke... Jeg var nå... Det var en som pratet her I sted. Og sier du det? Jeg hørte innkert om at vi skapt I Guds bilde. Ok, ja. Så... Men det har vi jo... Det har jo vi to pratet om før. Jo da, ja. Ja. Og... Når det sagt, så har bestemor min sagt at jeg ligner på pappa. Ja, men det jo sant. Det gjør du jo. Ja, det gjør du. Ja. Ja. Hun bruker å si det at jeg så snytt ut til nesegrevet. Jeg snytt ut til godklumpen hennes, ja. Det det hun bruker å si. Hva I all verden betyr det for noe da? Nei, altså han... Ja, pappa han antageligvis godklumpen. Og da har du det, kommet ut av ja, far... Det med, ja, det med snytinga har antageligvis noe med at vi ligner, da. Tror jeg. Ok, det var veldig rare ja, greier. Litt, ja, men... men hun har jo aldri sagt at de ligner på Gud. Nei. Altså, hun leser noe Bibelen både opp og ned og bort og fram. Og, da burde jo hun vite for det bra. Og så skal vi liksom være skapt I Guds bilde, liksom. Vet du hva? Det kan hende at hun bare har glemt det. For du vet bestemora mi. Hun glemmer alt. Ja, nesten alt da. Hun klarer ikke å tenke klart lenger. Nei. Men du, det her med at vi skapt I Guds bilde. Ja. Da må jo det bety at vi perfekte sånn som Gud og... For Gud var jo perfekt, var han ikke det? Ja. Selvfølgelig. Gud jo superperfekt. Ja. Og vi jo også perfekt. Ja. Det har jo mamma sagt. Ja, ikke sant? Ja, ikke sant? Ja, så. Og Gud, han gjør jo aldri noe dumt eller galt, eller gjør han det? Nei,
nej, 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 nej. Nej, Gud är bara helt perfekt. Han är bara snill och supergod. Ja. Ja, vet du, nå kjente jeg vokste skikkelig. Vet du hva? Ja, men da jeg perfekt og bare god. ja. Snakker du om deg selv nå? Ja, men du, vi var altså, ja, ja, altså, du ikke bare god da. Du gjør noen gærne ting innimellom du er. Sant? Men altså, det gjør jo ikke Gud. Og der er jo ikke vi lik Gud. Og... Ikke heller da, kanskje. Ja, men ligner på Gud? Ja, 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 Gud, ja, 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 selvfølgelig. Det sånn man er, du ligner på Gud. Ja, men da ligner ikke du på Gud. For at vi to, vi ikke like det hele tatt, vi. Ja, men jeg ligner jo på Gud. Ja? Nei, men... Vi begge to. Åh, Kjellis, nå må du gi deg. Vi kan jo ikke ligne på Gud begge to. Jeg har sånne fine krøller. Du har stritt hår. Og... Vi er jo ikke like det hele tatt. Det går jo ikke an. Det her er logisk. Det må du også forstå. Men slutt å være så vrang, Lili. Vi ligner jo begge to på Gud. Kan vi ikke bare enige om det? Vi liker alle sammen. Og vi er perfekte. Ja, ja, ja. Selvfølgelig ser du ikke hvor perfekt vi er. Men vet du hva, Kjellis? Jeg har nemlig lest en gang i et blad om en jenta som var født med nesa opp ned. Tenk på det, du. Tenk så irriterende. Når du er ute og går og det regner, og så blir nesa bare fullt av masse vann når det regner. Du vet jo selv når vi bruker å være på badeland, Kjellis. Og hvis vi får vann inn i nesa da, da det så kjempeekkelt opp i nesa her. Vet du hva? Du, akkurat sånn som i stad. Du tenker på så mye rart. Og funderer på så rare ting. Altså kan vi ikke bare være enige om at Gud er perfekt, vi er perfekt, vi er skapt i Guds bilde. Altså, nei, vet du hva? Jeg orker ikke det her, altså. Du, nei, men Kjellis, du kan... Det er så ikke rart. Du kan, au, du kan ikke bare gå. Jo, nei. Ha det. Nei, men, nei, jeg skal ha svar. Kjellis, da. Jeg må vite, det her er viktig for meg, da. Hei. Det var et litt sånn vanskelig spørsmål, synes jeg, det her og Lilli ville ha svar på. Om at vi er perfekte. Hva er perfekt? Hva er perfekt? For vi mennesker... Vi har gjerne våre tanker om hva vi synes er perfekt. Og av og til når jeg er ute og går, så ser jeg bare på menneskene rundt meg. Så ser jeg på alt det Gud har skapt. Hvor forskjellige vi er. Hvor ulike vi er. Og så har vi mennesker kanskje litt lett for å dømme andre. Bare med hvordan de ser ut. Så tenker vi, han der vil ikke ha noe med å gjøre, for han ser sånn ut. Tenk om vi kunne ta på oss litt sånn Gud sine briller, når vi ser på andre mennesker rundt oss. For når Gud ser på deg og på meg, så er vi perfekt. Jeg har aldri hørt om noen som er født med nesa opp ned, altså. Sånn som var sagt her i stad. Men jeg har hørt om at noen kanskje sitter i rullestol, det kanskje noen som ikke kan se. Vi er skapt på forskjellige måter alle sammen. Men Gud har gitt oss livet. Og for han så er du verdifull. Uansett så er du verdifull for han. Og jeg tror det, at når en mamma og en pappa
får et lite barn, og selv når barnet blir større, så barnet deres det vakreste som finnes. De kjempeglade I barna sine. Selv om det barnet kanskje ikke kan se, eller kanskje ikke barnet kan gå, så hindrer ikke det mammaen og pappaen for å synes at barnet det nydeligste som finnes på hele jord. Og enda større grad synes Gud det om deg og meg. For han har skapt den enkelte. Og vi sa sist på søndagsskolen at Gud han klarer ikke å la være å se på det. Han har telt hvert hårstrå du har på hodet ditt. Det tror ikke mammaen og pappaen din har gjort. Men det vet Gud. Hvor mange hårstrå du har. Tenk så mye han bryr seg om det. Og hvor glad han I nettopp det. Så du skapt I Guds bilde. Og du perfekt fordi du har noe av han I deg. Jeg har lyst til det at vi skal synge den der Gud fornøyd sangen igjen. For han virkelig fornøyd med deg og med meg. Har vi rotat lite här kära men vi får ju detta på. Du fornøyd med oss, Jesus. Og jeg takker deg for du har skapt oss på underfullt skremmende vis, Jesus. Og du har telt hvert hårstrå på vårt hode, Jesus. Og du elsker den enkelte kjempehøyt. Takker deg for at du så god. Og jeg ber om at du skal hjelpe meg og oss til å klare å ha på dine briller når vi ser på menneskene rundt oss. At vi klarer å se dem med dine øyne, Jesus. For du elsker alle mennesker. Og de verdifulle for deg. For du har skapt dem. Du har formet dem akkurat sånn som du ville ha dem, Jesus. Men så har de kanskje ikke valgt å gi livet sitt til deg, Jesus. Hjertet en annen plass enn hos deg, Jesus. Du elsker dem allikevel. Du tvinger ingen til å være glad I deg, Jesus. Men du ønsker å komme inn I hjertet til alle mennesker, Jesus. For det ditt skapeverk. Du som skapte dem, Jesus. Takker deg for det. Skal vi synge en sang som heter takk? Takk at jeg min.
Takk at jeg får tro. Takk at jeg får være din. Takk for at du finnes. Du glad I meg. Jesus, denne takkesangen til deg. Takk at du god. Takk at du min. Takk at jeg får tro. Takk at jeg får være din. Takk for at du finnes. Du glad I meg. Jesus, denne takkesangen til deg. Takk at du god. Takk at du min. Spiller litt bare her nå. Skal vi synge den igjen etterpå, men vi kan samle inn kollekta. Her I formiddag. Så man husker vipsnummeret her nå bare. Kan vi se? For den som vil vipse, så det 87338. 87338. Så hvis noen snill og behjelpelig, jeg vet ikke, kanskje hvis de til korgen vi nå, Kjell Roar. Jeg ligger deg tilbake der. Ok, supert. Dine barn, Jesus. Tusen, tusen takk. Ja.
før vi skilles og sånt her. Vi skal ha litt mat og kose oss etterpå, så regner vi at noe som skjer nå til uka også. Vil du si hva som skjer i løpet av uka? Så kan du få lov til det. Du har det sikkert mer i hodet enn hva med. Ja, på onsdag så blir det et seminar, et interessant seminar. Vi får besøk av den norske Israel-misjonen her klokka 7, og håper mange kan finne vei til det. Tror det blir veldig interessant, og de har også noen israelske produkter som de har også med seg. For det er jo de selger litt rande for til inntekt for det arbeidet de driver. Så velkommen til onsdag klokken 7. Da blir det en liten matbit imellom. Og så blir det to økter da, og så blir det litt sang her. Vi får sang litt av Louise og Larissa, og vi håper at mange kan finne veien da på onsdag. Men så blir det neste søndag møte igjen til samme tid klokken 12 da, og vær velkommen til det. Og den helgen deretter så får vi besøk av Nikolai Solotski, som blir med oss her da, på lørdag og søndag. Så langt. Så da sier vi bare, ikke vel hjem, vi sier velkommen til en liten matbit, en kakebit og en kopp kaffe.